Ja, vel møtt til alle. I dag så har jeg tenkt å ta opp et emne som nevnte sist. Dette med skyld. Det kan være lurt å ta en runde på. Så etterpå det så tar vi en runde med hvor hver tar et emne for seg. Og jeg vil anbefale at dere velger et øyeblikk i livet som en angrer på. Noe som hører fortiden til, og som en kanskje ikke engang riktig kan tilgi seg selv. Deretter så kan vi se om noen av dere har lyst til å få hjelp til noe. Så kan vi snakke litt løst om andre ting hvis det er interessant, og hvis det er tid til det. Og til slutt så tar vi en runde med skyld og tilgivelse for hele menneskeheten. Ja, da. Altså, i arbeidet med mine egne traumer, så oppsøker jeg jo stadig øyeblikk på min tidslinje. Det vil si øyeblikk hvor jeg mistet kontrollen, hvor jeg møtte veggen. De aller fleste slike traumatiske øyeblikk inneholder andre mennesker også. La oss for enkelhets skyld si at det er to. Den ene er meg, og så en til. Typisk er i slike tilfeller den ene handlende, og den andre passiv. Det er altså en som handler, og en som blir utsatt for handlingen. En gjerningsmann og et offer, ikke sant? Som i enhver kriminalroman. Nå går dette vel og bra når man begynner tidlig. Unnfangelse, svangerskap, fødsel, spedbarnsalder. De aller fleste vil i denne tida oppfatte seg selv som et offer. At det som skjedde og var traumatiserende, det var noe som skjedde meg, som ble påført meg. Men når man går frem over i tidslinja, når man nærmer seg voksenalder, så behøver ikke det lenger å være så entydig. Plutselig kan jeg komme til en traumatisk hendelse, og det ikke lenger er helt entydig. Ole var et offer. Og det er ikke gøy, fordi hva var Ole da, om han ikke var et offer? Nei, ikke si det. Det er for grusomt. Det kan ikke være sant. Men det er jo sånn sett bare to roller å velge imellom. Om ikke Ole var et offer, da var det han som gjorde noe som skadet en annen. Dette er en særdeles ubehagelig og vond opplevelse. En ting er nå om vi har påført andre voksne et eller annet. De hadde sikkert også gjort noe dumt. Men det aller verste jeg har opplevd, det var når jeg sammen med mitt eget barn skulle lete etter årsaken til noe som han hadde slitt med. Og så viste det seg at den årsaken, det var meg. En ting er å oppdage det. En annen ting er de andre. Det er akkurat slik som det blir fremstilt på film, når forbryteren blir avslørt. Alle snur seg plutselig mot den, og han føler seg gjennomskuet. Det går kaldt ned ryggen. En ser seg omkring. Er det ingen jeg kan skyte skylden på? Det var han eller hun. Men alle bare ser og dømmer. Alle har forstått. Det er ingenting en kan gjemme seg. Og så var det enda til jeg som begynte dette. Jeg åpnet for at barnet skulle bli fri for sitt traume. Jeg er så stolt at vi endelig skulle finne en tråd i å løse problemet, men så ligger problemet hos meg.
Det ille. Så etter å ha forsøkt å dekke over dette ufattelig pinlige, at jeg har påført mitt eget barn et lammende traume, etter å ha forsøkt å pynte på det, eller skyve det over på andre, i den siste ende havner det i fanget mitt likevel. Jeg må bite i det sure eplet, innrømme og be om unnskyldning. Når det da kommer til at vi har innrømt hva vi har gjort, da kommer bebreidelsen, skylden. Hvordan kunne jeg gjøre dette? Jeg burde visst bedre. Og vi ser hvordan en skade har skjedd og har ført ulykke med seg. Vi ser at den skaden kan ikke rettes opp. Ingen midler i verden kan gjøre det godt igjen. Det kan oppleves verre enn som å få en dødsdom. Vi må leve med det hver dag uten å kunne gjøre noe med det. Noen velger å ta sitt eget liv for å komme ut av noe slik. Men tro meg, når det viser seg at dette ikke bare skjedde en gang, men 2 ganger, 10 ganger eller mer, så blir det stadig lettere å bære. Og nei, jeg mener ikke at man hardner til å erkjenne seg selv som en hardhudet forbryter. Det er noe helt annet som skjer. Det skjer nemlig det i arbeidet med traumene, at vi blir flinkere til å iaktta hendelsen og personene som noe som hører fortiden til. Det som skjedde den gangen, det var jeg som gjorde det, ja visst. Det var en tidligere utgave av meg. Ikke at jeg skal si fra meg ansvaret, men jeg vet at i dag ville jeg gjort det annerledes. Med mine nåværende verktøy gjennomskuer jeg at jeg gjorde det beste jeg kunne, ut fra det jeg den gang var. Vi lærer å se at alle alltid gjør det beste de kan, ut fra det de er der og da. Ikke sant? Vi kjenner dette uttrykket, drama queen. Men nei, det er ikke noe slikt som heter drama queen. Det er ingen aksjoner, reaksjoner som egentlig er for mye. De er alltid helt fint avstemt med de behov vi har inni oss. En såkalt, det som en vil kalle en overreaksjon, er for den andre en helt nødvendig reaksjon for å beskytte seg selv. Så ja, i traumatiske hendelser, i hendelser som var traumatiske til og med for meg, kan jeg både være offer og gjerningsmann. Gjerningsmannen skader nemlig seg selv like vel som han skader den andre. Både gjerningsmann og offer lider i etterkant. Nå er det noe som gir oss en veldig interessant og unik kilde til forståelse av dette, og det er mennesker som opplever å dø og komme tilbake. De kommer tilbake fra dødsopplevelse og forteller at de på den andre siden ble møtt med en helt spesiell, sterk kjærlighet. Det var en betingelsesløs kjærlighet. Denne kjærlighet som strømmet dem i møte, var en kjærlighet som lyste opp alle skikker. Ingenting kunne holdes skjult. De som har opplevd dette har følt seg helt nakne og avkledd, men samtidig helt blottet også for fordømmelse. Men ingenting kunne heller forbli uberørt av denne kjærligheten. De kom tilbake fra døden og forteller nettopp dette. De ble forvandlet i møte. De kommer tilbake og griper livet på en helt ny måte. Så dette med den rene kjærlighet, det er lett å forbinde det med
Kristus eller Buddha eller et eller annet religiøst, men nei, det ikke det. Kjærlighet noe helt jordnært. Kjærlighet livet det. Fravær av kjærlighet død. Nå, var det kanskje litt drastisk, eller? Nei, jeg vil minne om at biologiske vesener, som denne her også, har bare to modi. Den ene modus liv. Den andre modus unntakstilstand for å komme tilbake til liv. Den ene trivsel og glede. Den andre stress og angst. Stress og angst, det som å ta et lån i banken, det. Vi bruker over evne. Derfor vil en se et hvert dyr prøve å komme seg ut av stress og angst så fort som bare mulig. Mens at vi mennesker tenderer til å forbli i denne situasjonen, i denne tilstanden, med stress og jag, dag ut og dag inn. Og dermed går det bare en vei. Vi tærer på vår livskonto, blir syke. Ja. Vi har i salmeboken en fin salme som heter «Å leve, det å elske». Den fra 1892, skrevet av Anders Vassbotten. I 3. verset så sier den «Å leve, det å legge all urett og løgn i grav». Og der kan vi høre at han var helt på kornet. Og jeg som trodde at jeg var den første med dette, det stemmer ikke. Legge urett og løgn i grav, det må til for at livet kan flyte. Så nå har jeg lyst til å vise dere et par bilder, hvis man kan klare å finne ut av dette her. Snor, det var ikke akkurat riktig, nei. En gang til. Der. Og så. Nå tror jeg det kommer riktig. Av hvordan et liv i mors mage, i stress, kan føre til at livet ikke folder seg ut. Denne jenten har det som kalles smalt ansikt. Hun har ikke mulig for henne ordentlig å lukke munnen. Nesen virker ikke ordentlig. Det lett for henne å puste gjennom munnen i stedet. Og en av de ting som skjer, som man kan se her, men som også skjer veldig mange av oss, jeg har også det. Jeg kom til tannlegen som barn, og tannlegen sa, «Nei, de jekslene her, det ikke plass til de. Kjeven for liten. Og ut med de.» Og etter hvert så min vokser til, så nei, tennene står skeive og skakke. Hvorfor gjør de det? Det vet vi ikke, men det kan vi rette på. Det bildet her, det stammer fra Weston A. Price sin hjemmeside. Han var tidlig ute og vandret og reiste rundt i verden og iakttok hvordan tenner utvikles i verden. Han var tannlege. Han la merke til at mange steder i vår siviliserte verden så vi akkurat slike uttrykk som denne jenta her. Mens at utom i verden så han sånne ting. Dette fra Etiopia ganske nylig da. Legg merke til kjevene her, hvor forskjellige de fra den jenta her. Kan dere se det? Og den forskjellen, sa Weston Price, denne jenta her underernært, sa han. Underernært. Så hvor skulle vi tro at den største underernæring fantes? I Etiopia? Eller i England? Det som Weston A. Price ikke var oppmerksom på, det at denne jenta har hatt tilgang til de næringsstoffer hun skulle ha. Men hennes mor har levd i stress mens hun var svanger med jenta.
Fordi at moren var i stress i mye av svangerskapet, så det også barnet i stress. Fordi barnet kan ikke oppleve trivsel og glede hvis mor i stress. Når mor og barn i stress, så det unntakstilstand, og i unntakstilstand så vet kroppen, det biologiske vesen, om 2 måter å komme ut av det på. Enten så slår man seg gjennom, eller så løper man. Det der med å begynne å forklare en krokodille eller noe sånt, at dette ikke så lurt. Det ikke en kjent metode i naturen. Løpe eller slå seg gjennom. Og for begge deler så trengs det at de store muskler aktiveres. Det vil si at leveren gir næringsstoff ut i de store blodbaner, ut til de store muskler og av sted. Og dermed alt som går til oppbygging av kroppen, i dette tilfellet barnet i mors mage, det blir holdt tilbake. Og når det blir holdt tilbake uke etter uke, så blir veksten begrenset. Og det som vi ser her, det at veksten, denne retningen her, har blitt begrenset. Og det vil si, knoklene ikke ordentlig utviklet, blodgjennomføringer, nervegjennomføringer i knoklene har blitt hemmet fordi de har vokst, mens at blodgjennomstrømningen har vært minimalisert på grunn av unntakstilstanden. Jenter, mennesker, barn som ser slik ut, ofte de som har diagnose som ADHD. Hvis man vet at dette hodet bygd under unntakstilstand, med minimerte blodgjennomstrømningskanaler til hjernen, så kan man forstå hvorfor et slikt menneske bare kan konsentrere seg en veldig kort tid. Vi ser disse her østafrikanske jenter igjen, og bare se øynene deres i forhold til her. Se hva vi ser, trivsel og glede. Disse barna lever i trivsel og glede, fordi deres foreldre vet hva det betyr. At man skal ikke leve i stress. Interessant det også at i noen språk så vi veldig oppmerksomme på at livet har med kjærlighet å gjøre. Og derfor så sier de på engelsk at liv og kjærlighet, det nesten det samme det. Det en bokstav forskjellig. Eller på tysk. Leben, lieben. Live, love. Ikke det rart? At de 2 ordene så beslektet. Live, love. Leben, lieben. Ja, når vi i møte med våre forgangne ugjerninger ikke klarer å tilgi oss selv, da holder vi oss selv fanget i en unntakstilstand. Unntakstilstanden dekker over noe som gjør at vi ikke kan leve fullt ut. Vi møtte veggen, det gjorde vondt. Mange ganger så vil man, hvis vi tenker tilbake på noe vi gjorde som vi ikke mener vi skulle gjøre, så kom det som en spontan reaksjon. Den andre sa et eller annet, og sa, jeg rakk ikke å tenke på det engang. Og det det var en forsvarsmekanisme. Det var ikke noe jeg hadde forutsett, eller tenkt at neste gang, da skal jeg tryne. Det finnes også, men det ikke det som regelen. Det kommer en impuls, og jeg reagerer spontant. Det en beskyttelsesreaksjon, selv om det ser ut som et angrep. Vi beskytter oss for ikke å oppleve veggen igjen. Men dermed begrenser vi livet. Livet vil leves. Derfor må vi gripe tak i disse tingene, løse dem opp, så fort som bare mulig, så vi kan leve hemningsløst. Når vi forstår
betydningen av denne altfavnende, altgjennomtrengende, altoppløsende, betingelsesløse kjærligheten. Hvem det vi, at vi skal stå i veien og sette betingelser for den? Hvordan skal vi kunne forsvare annet enn etter beste evne å leve denne kjærligheten? Og det merkelige at den kraften som forløser offeret, den selv samme kraften som må til for å forløse gjerningsmannen. Denne betingelsesløse kjærligheten. Denne målrettede kjærlige oppmerksomhet, den har som mål å sette begge fri. Det den kjærligheten vi søker og øver når vi jobber med innhold.